La meg fortelle deg til at siden 2011 så har vi haft det såløsner at jeg skal heldur lata vera vi affæra til familiefallsteder, bygdaball, attarsamkomur, og samankomster av flokkun, skolaflokkun, og bara öllum samankomstum. Det skal heldur vera alt til fri utan, og føle i andan at jeg kan prætika, så løsner at jeg kan prætika og sia sannløygan, utvittnan, bøynt fram. Sannløygan. Være auheftur, aubunden, føle at det er ikke band til mun, altså ikke toar ui, jeg føler at jeg har ikke missa, men det som jeg har, det er sannløyga Guds ord, at jeg kan gøyma til og sia det, ta føler jeg at jeg er her som jeg øya vera. Så jeg føler ta jeg er fornøyd sammen vi folk som ikke øya vera sammen vi, som ikke styrker meg, men to i meg, to av mine gamle natur fram, mot gamla det som er vær. Jeg er ikke langt det som er vær, og det er heller ikke være. Er ikke bare deier øyne for, deier fløyre for, gjør av. Her døy i hatta, 96 døy i hatta, 94 døy i hatta, 2003 døy i hatta, 2008 døy i hatta, og 2011 døy i atter. Jeg minns det vel. Nekka døy jo i meg. Det er ikke livna vi atter. Og jeg reiste affæra atter til punktet her som jeg opplevde til. Og det var en krossur. Det var til at jeg følte at nå er jeg faktisk tidsen til søyes. Altså, jeg kan ikke tåsa så som nå er det begynner å tåsa og legge ut og senda og kunngjera og det som du sier til ikke er personligt. Din personer hongur vi. Min personer hongur vi mot anlid, mot navn. Og så føler man ut det naturlige. Og i det naturlige føler man poinene av det. Alltid. Og det som er mest høttande fire standa og være standande og halde av fram til familie. Trygt du et løy. Familie, at og viner, kjenningar, bla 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 bla. Laukakko, kjau laukakko og kaffe og sitte her sammen med okkon og hver er du, og du er tann og i atten, sånner hansar, nøy, varst kvart, du kunne eta dekra laukakko. God du giver mer nære laukakko. Om jeg aldri løyvene fører til øynfallstater i løyvene. Ikke øyne sammenkomst av nøkrosleie, så det er fløyfligvanlig av mig. Det er lyga fort, altså. Min laukaka er at jeg har sagt sannløygan som må sigast, og jeg har kunngjørt han, og tørt han, og bor han ut. Og i en slugen malbunna som folk flenner etter, det er lykka fort. At det sannløygans år er lykka vel. Fullkomlige. Og om tid, til at tid ikke du at innsøkja det enn, det tykker problem. Og til påstand at det er ljøa som mersel, men ønsken at du kan si at det ikke kan skiljast, og at setningene ikke gjør mening, og at du ikke skiljer det. Jeg har tåsa vi fullt av folk som har livet, har lise, Nya testamentet, tvørstur jøknun, jeg spyrir, skilte du det? Ja, jeg har ikke møtt øynun menneske enn som ikke skilur maler i førske King James.
Men det ørvise, ja, det ørvise. Det ørvise. Det enska King James Øysni, hun løsni ørvise. Øysni tar hun kom ut. Fullt av åren her tar valgt at varva et år som var fra Wycliffe-bibelene. Som lengst var ute i. Nå heter det bibelår. Heter vi vært her i 400 år. Nå vi varva et det. Og til annars det dette, men til bære-bibelene. Bære-bibelene. Ja. I 4. Samuels bøk, Nudjo, sørst du til at Saul og hans tjeneste svøyner tar fære løyde etter Samuel og tar koma til Rama og tar spørre Samuel her. Så stender det i en kløys i teksten at tar spurt du etter profeten. Men så stender det at i gamle tøy var det kallar suttjarar. Men tar spyrja først at det var, men det gamle året var suttjarar. Men så tar jeg til introdusera i Guds år suttjarar, så stender det suttjarar. Tar koma så til narri her til, og så spyr jeg der, suttjaren her? Ikke profeteren, til Guds år hei innførst, et gammalt år, og god sjálvur i sunnen året, suttjar vidt, velur, jeg bruker det gamle året fram til nudja. Trygg til øy. Ja, og så stender suttjar i ofte i Bibelen, suttjar kongs, suttjar. Men det var åpenbart utdett. Det var et gammelt år som ikke var langt brukt. God damer gomelår, som ikke brukt, tog at så var det godstøytning. Godstøytning, og ikke en misbrukt antøytning. Ja. Samkjent et nytt år, som det har lært i nytt klæger, tar det høyre året samkjent, så hukset om alt det som fjellmidlene har serverat der rundt om til året. Du føler tankar og løsninger og anledd og mynter kommer fram ut din hoa. Som til året drev visser. Man kallar det konnotasjoner. Ja. Konnotasjon, merker saman vi, og notasjon merker en nota. Altså til noter, setningar, tankar som hengar saman vi under året. Guds år og verur sodomitter. Det sodomitter. Det her hanker det ratta vi. Her hanker byrjanar definisjonen og hvordan Gud behandler det. Det hanker vi. Du sørst at det første fyrir i Genesis 9. Sodom og Gomorra og Gud dømer at det er fire just hatta. Han sender 2 ønglar inn her og tar 7 hatta, og så blir det dømer lustur. Vi kommer å vite om det er som Herren vil hørst, og så tar det 7 hatta, så gjør det mennene blindar, hala det ut ur bøynen, og brenna lorste. Svoja hverja Sodom og reiv her, og i helvete enn. Sodom og reiv. Og i helvete luktar ytla av Sodom og reiv enn. Det er bare enn her nere. 1000 av Sodom og reiven. Ja, men det kan du bare teka der av, men det er sannhøyt. Du heldur det være groteskt. Det er ikke groteskt. Jeg sier det er sannløygan. Du heldur ikke det er groteskt at høyre alt det her. Jeg sa i Gjørskvalde, nå skal Kringvarp sende en serie vi skjei personen om det kallar det uderskapen. Jeg vet hva dette Kringvarp gjør. Hatt en armor av satans likam oppe i helvete. Tar det tunga, satans tunga, tar det munner, hatt det satan øyret her. Ur enda og i annan. Ja. Og det føler det ikke fire. Og det føler ånga anstikt, men hvis jeg sier så god svoir, så de reivar i helvete,
Så du forskruvaur. Det ikke jeg som forskruvaur. Du forskruvaur. Den som vender nye vender opp. Du koppa over høtte. Du slett gjort den. Gjort den. Og jeg vet at jeg gjør det. Samfunnet rundt. Jeg har fullkomna fri for det. Det som til det at man har sagt noen ting, og er blevet kjent i samfunnet for at ha tidlig standpunkt, så det øyelige strave, sykest, at være i midtelen negg folk som du vorst, iver høver ikke damade, og iver høver ikke øyne vitt der. Det øyelige drennande. Og det blir så til det at man helt seg for en større part for seg sjølvan. For jeg varvøyda sitt egna hjärsta, sitt egna styrke. Ikke til at man omgående fyrer ut, man fyrer ut, men det er vi et rondene kanskje minne og minne. Og det er ikke til at man er skam. Jeg vil ikke skamme meg selv. Jeg vil ikke skamme meg noen som jeg har sagt. Heller ikke at bispor er en helvetes svika profeter. Det vil ikke skamme meg. Jeg vil ikke noe samvitskuld, ta nøyve mye. Det er ikke noe som jeg må gjøre for god å ta i bodje mine knø. At jeg sier at han var en helvetes svika profeter. Jeg hittar upp til god og sier, Herre, jeg sier sannhet. Jeg vet at du vet det øysene. Så mye vet jeg. Og jeg vet at sannheten har sånne grønser. Jeg vet at jeg kjenner Guds ord. Og jeg vet at jeg har sannheten om en skjøye. Annars har jeg ikke tåsa. Jeg tror ikke tåsa hvis jeg ikke har rett. Det er ikke tøyna verst. Det er ikke tøyna verst. Jeg var ikke nok som det er at Våa-portalen, han fått til lorste. Du blir jøkken, du sagt alltid omkring bobber og okkur ljøtt sex og bla bla bla. Men sender man okkur her til, så kan ikke mer enn 2 minutter, så ligger det overvast. Salta og point fram. Man siterer Guds ord og sier sannløygan. Og man kan si, det rett å gjøre det? Ja, man bare nødt til å gjøre det. Det er høyest alt å skrive i året. Han som åpner det og leser det, han får sannløygan av vite. Og det er så løs vi tog i videoen som jeg legger ut, at jeg husker om det, man burde egentlig steg ut i omkring torg og pratika, men hver er lust så? 2 folk, ingen her. Og man blir simpelthen så trøytter, og det var så her 2 lust til å steg her 20 minutter, det var til høyre bare akkur løyde for å bo i ferande, sånn her. Og i stedet for tar du gjør video, så du kan fyrrøyke det. Du kan skrive der tankar, til frigjør inne, og du kan spille åren, og du vil ikke avbråten, du kan si alt, og du kan, hvis du ikke vet akkurat hva du skal si om åren, så stekker du bare, og så fortsetter du, så loader du alle klippen inn, og gjør det til 8 video, og så legger du det ut. Og så ferdig. Og så kommer det et døgn som har mellom 300 folk rent faktisk lust etter du. Rent faktisk lust. Mellom 300 folk. Jeg halde vid livet i en tøy her som god arbeider. Han brukar alt det her. Du kan si at Satan og i sjøngarp, Satan er oppfunnet, og du vet, ønda brukar det øylanegv. Men vi lever nu i sørste tog her som god øyne brukar milanar og anbøyne. Sjalt portalanar. Jeg sammenlukne portalanar vi torg. Jeg kunne steg av torgen i havn her nere. Vi så inn av Rasmus Effersjø. Jeg kunne steg her. Jeg la fremme for Bøyravshuset. Jeg har 2 steg her. Tror jeg for det. Ja. Jeg kunne steg her,
Men som jeg sier, det hadde få folk hørt med. Og det enda bare ved diskusjonen, og folk råpa, og du får ikke året opp. Og det ble bare til 13 og så kjeld, da. Men ikke på hendamåten. Og legger jeg akkurat ut av en portal, så skriver folk vidmerkinger, men jeg har ikke Facebook. Jeg legger ikke, og jeg lengst siden djeven, og jeg sværer folk som gjør vidmerkinger til min video. 95% av det bare. Det ikke verst å svære etterpå. Ikke sender ut at diskutere sannløkken. Sender ut at såløsner at ta i vøytan, ta i sannført man, ta i lærder av Guds ord og Guds anda sannløkken, så skal jeg kunngjøre han. Jeg skal bare kunngjøre han. Og jeg tås ikke for meg selv, jeg tås for god, sva sier Herren, hette sannløkken. Og løs i en ekka, så skal jeg bakka det opp ved Guds ord. Ta i sig til at god dømer sodomittar til helvedes, så har vi fullt av skriftstøven som bakka det opp. Og ta i sig til at selv de som halda vitt og hava hona og stola de færre someløy, så kan du vise der det. Ja. Og ta i har sagt til at frafadler til, og en av frelster til baptisten en helvedes falslæra, så kan det gjøre innslå på hova en annan tøyma som prekvada grundiga. Så vel at det og at du reker litt, hvis du et sannløgans folk, han som prøver å reka det atter, jeg gjør vi han opp. Jeg tror ikke en gang å snakke av det. Som vi slett ikke interesserer i sannløgene. Jeg har ikke tøy til den. Ikke tøy til den. Jeg husker om det leierdeien jeg var når i Jeg ble til en sort sommerhusplass, fullt av sommerhusen. Jeg var her også i høstdeien, ta venn jeg bare vidt her. Bygden var pakka av feriefolk. Jeg kunne slett ikke genge her. Jeg ikke finnes fri. Men leierdeien tar nekka minne, men fullt av folk. Men bare cirka helten av husen til minjen til å hava postkassa. Men jeg husker, nei, jeg patcher det vel inn, hvor plastikpåsen om det, at jeg leier det bare av trappene, eller opp med horene, du vet det. Og så fer man kjelja vimerkinger, og ikke bare i jeg, men også hva var det, i ørenbygden jeg var i. Så husker jeg Jesus, ta i kjeli folk kom til han, og var fortjent sinne, jeg ville sette han fast han. Han sverre ofta bare vi 3, 4, 5 år, og så får han sted. Det har jeg lært meg å gjøre. Det bare akkurat det som kommer til mun her, det sier jeg bare, vende meg rundt, og genge av sted. Ja, det var det øye, og en med det var det øye, at en med var gøye. Det var det øye, at en med var gøye, etter meg. Jeg har etter i øyren for lustande, så har jeg akkurat gøy, så har jeg en grovlig ytler med, en grovlig ytler med, og et ytler mannsabbat. Pura svekker til at jeg kortet av bøybel og i påskassansjonen og alt, ditten datten. Jeg sier bare, ja vel. Og så ventet jeg meg, og gav noen, hvorst jo noen reiv og jack av sted. Han var ikke verdur at bruke 8 minutter på. Satans bad, som heter Bibelen, og har valgt Satan, og heldigvis sodomi, og ditten datten. Tom til. Du vil ikke høre, du vil ikke sannføre deg mer. Og jeg kunne prøve å prætka for det, tog jeg bare ble svekker og sikkert slime. Så ytterligere var han. Det har vi ikke tog til. Du vil tjene Satan, det er tog problem. Du vil være i helvete, gjør så vel. Det er tog problem. Jeg tar så folk som vil høre, som ærlig. Og det også noe som man kjenner i hjertet. Jeg har ångt til tåser av folk som gjør motstøv, men jeg kjenner i andan og hjertet at
prøva. Og så tar man og prøver 2 minutter, så var det akkurat som det var bare en maska. Men jeg merker av sommen og mer, som tog en ganger, at de er heldige satanister. Altså så heldige at jeg tror vi god å give deg opp. Altså det er simpelthen helvetesbød. Så for jeg får ikke berges hvis luk. Jeg sier, ja vel, tog det. Det er det. Tog det. Så kan jeg det. Ja. Det er så det. Amen. Siden 2011, siden 2008, har vi haft noe gjørst arbeidsmessig, ja. Alt tog. Ja. Og i flere år har vi ikke haft noen sølemann. Det var også noe å gjøre. Og jeg har omgående pjøvst at fisk etter arbeid. Alltid haft nok. Så Herren forsyrker. Men skulle det komme at stranda, så stranda det. Ja. Og det at soneren som bor i Oslandet, Nord-Oslandet, men at i øyen sånn, det at man har ført 18 av vågjere, og en arving, og en son, det gjør en nøgtan og en særlig en hot. Og jeg var gifter ved mamma hans her. Hun snakker jeg fra meg. Og ja. Når sannløgjen skal sies, og jeg vet hvordan vi mennesker er. Hvis vi elsker okkult anna, så drevet det. Og det tog i hjertet. Hvis du legger for noe ut navn, og du heldig til å for noe å missa, så spiller det inn. Ja. Tog det så, hvis du skal komme her til at Gud skal vel kunne bruke det, så skal du på krossen, og på tøyn kross, ikke på Jesu kross. Jesus, han døg av krossen for dine synder, tog du frelster, han bærer dine synder, men Jesus sier at han som ikke fylker meg etter og teker krossen opp hva det er meg ikke verdur. Så det okkara dodging. Paulus sier, 4 Korint, at han vittnar til at han døg kvønde. Han døg kvønde. Og vi ber ui okkara lika med dodging herrans Jesu. Og det en deg ui til å være kristen. Det en deg til åkt, møtvis av sin tingon, for et andre ting kunne liva ui ter. Fylgjer du Jesus Kristus verilig, så det ikke deitas litt. Og du ikke, du den eneste som livande. Og du kjenner den jo ut der. Men til et annet liv, til ikke et liv, det er ikke et naturligt liv, det er ikke et liv av sin heime. Og til ting som du daglig måst gjøre og drepa og halda deg. Halda deg. Du deg for jeg her og hatt det for det her. Krossfest for heimen og heimen for meg sier Paulus til Galaterne. Og det ikke bare en vøker utsøgn, som Babsane vil sagt. Og teologisere det sundre sammen, snakke om det høyt og larst. Nå er det en veriløgje. En veriløgje. Du skal verilig være deg for heimen. Og heimen heldig til og med, jeg kan lage ut det.
Heimer skal bare få vite hva de alltid om han. Og sørst du, det nokka vi ned, jeg snakker om at her har vi haft nokka gjørst, ja, mer nok. Folk kommet inn til moin, altså, jeg ikke mer livet vi en oppgave, så folk kommet inn, vi vil ha det gjøre her. Vi vil ha det, kan du gjøre dette for okken, kan du gjøre dette for okken. Det tog jeg at, ikke til å si, men vi tryggvande, vi arbeidsom og ærlig, og regna at vi gjør akkurat arbeid så vel som vi kunne. Det gjør ångkvar tryggvande. Så vi gjør alt som vi gjør, møtvis herran. Ja. Ikke til at alt som vi gjør best i høyden til først. Som vi har sitt arbeid som religion. Som vi gikk opp. Det så til først. Alt skal skoine og være perfekt av dem, men det en for kjæreste motivet. Til at jeg vil vinne seg av en stolt løyga. Jeg vil også være her, jeg kjenner til at det skralltømt. Her det ikke mer. Jeg gjør mot arbeid til vårt. Av glæven hjärsta så vel som jeg kan, og ja, nå har vi brukt 4 timer på det her, og det rymelig, og det ikke mer hva kunden vil betale, og ditt og datten, så snart hatt det ferdig ut. Så ferdig til neste, til det. Ja. Og takk og lov. Men nummer 8 stadigvæk rettlesa. Fullstendig igjen. 100%. Svipsar og kvart. Onkra morgenen svever man til klokkan 8. For svever sitt la så snart. Men 8 ut av 20 måtene fer man stadigvæk opp klokkan 6 rettlesa. 20 suger. Dupp, tvørst i jøkkenen. Og skriva rettingar eller vimerkingar nere i iPaden, ditten, datten. Så en lenge liste her, så får man å velge ut, hatta. Ting som betra teksten. Det ikke alt feiler, men det jo, hatta si det betre, hatta si, bøyd, og som, 40% av det bare bøyd om på 2 år. Hans år hans er det. Hans er lærersvåner hans er. Her sånn her, og her sånn her. Og så sånn at det fløyer. Atlan veien i kjøkkenen fløyer vel. Ja. Men til enden så er det sånn at, nei, nå det her. Og nå det sånn at du kan titte at du har blæsøy. Her en brøyting her. Og her er blæsøyene, neste blæsøy, 2, 3 blæsøy, bare en kommabrøyting, 4 blæsøy, men bøtjen hever 1406 for søyer. Om det en pikkelittle brøyting av hver søyer, det er 1406 for brøytingar. Men det ikke nekv. Det ikke vesentlige brøytingar. Det ikke brøytingar i tøtningen. Tøtningen ligger stadigvæk 100% oppe at enske King James. Akkurat lykka. Men nå funn på seg førske King James innanfor henne sjálva. Det rett og rymelig. Det det. Takk og lov. Ikke merkelig hvordan kringvarp i alt vi snakkar vi. Bjarne Heijon. Det lagfrøyngur, så det Bjarne Heijon. Det prestor, så det Theodorius. Kavhøyden Theodorius Olsen. Og så bisper. Det varst. Skal jeg si deg hva jeg halte? Min samføring at til øyne lita i Färjön, til øyne lita i Ötlandon, til øyne lita som sitter oppe og tar templarer, Lions Club menn, men tar det her var øystene hemmelige fellesskaper, tar frumurere, tar Oddfellow, tar Kivanis, tar alt det her,
Men nå grønligere tås av om frumurare. Tar og tar atter pastor av en større netverk. Og tar her grader, 2 eller 3 grader. Og tar skulle jokken ceremonier. Det börjar ganska av skiltet, men så kommer det langt, og det blev faktisk totalt okkult lendan. Og paven i altså pyramiden her, og avast Satan. Og tar her en agenda, tar av avast ting, tar vilja fremja, og tar en pastor av tog, og tar få bara tar få ordrar. Råkner vi tog at iver nekvun politiskun flokkun også slutje menn, jeg angan iver om til at og i støyren og i valden og kringvarpen slutje menn, frumurare, og i valda og overast og i sosialen og sånn, særlig sosialen og ikke iver. Frumurare lort enda devlar. Ja, og han sjálfur Bjarne Heijon. Han under sterskare avskan av en globaliserande agenda. Og sera Sodom og lintur, Sodom og sintur. Det han. Ja, bispor, Theodorius Nosshødd. Hadde året bruk altså vi vilja. Theodorius Nosshødd. Han et Nosshødd. Fullstendig han. En satansprester. En satansprester. Ikke Guds baden, det aller fjerneste. Og satansbaden. Og det avfrelst og tosshøddene og kringvarpen, ta med damer han. Han kommer inn og snakkar, han gjør dem akkurat torra kram. Akkurat, de hatt av til, ok, han en som vi kunne bruka. Og så bruker han neste fyr, og neste fyr, og neste fyr, og neste fyr. Du svarst det samme av lindene. Linden kan bruka en fastlærende klodda, Noran og Klaksvik, som Paul Ferru, enda lest. Han gjør dem akkurat torra kram. Extreme Grace. Og i enda lesa banar kvantorsmorgon og attur her, og attur her, og attur her, fløyre fyrir vikina, ja, så det bara. Altså, du kunne tro at han øynast som dod skriftene før han var Paul Ferru. Jeg imponeret av det sånn her. Til det var en agenda. Egentlig har det ånga lærer. Nå er det bare det øyneste som det sutja største på at det øynlagans anda. Unity. Wow, unity. For øynkvann prus, unity. Det falskt. Ikke ort vi falslærere. Kappe falslærere av. Ikke vi falslæreren. Bjød dem ikke Guds byr. Bjød dem ikke Guds byr. Besøydene i Hvis du ikke vet hva det så det tog på at du slart opp hva det Ja. Det det. Jeg har ikke bruk for en nøkron fjallmøyle. Hva er det med å tenke? Edla sosialen, edla vikeblænen, edla skjei, edla 2, edla kynsevittlingar stående førja KVF, edla så grumsa av lintene, som bara femner bara allt. Ja. Zacharias er noe gøt og lenka baner å lære øynarfrelster, avgjørfrelster.
Och så är det egentligen tar som öja lindna, tar som stånaren, tar stand allt inte öja ner och till lika mycket. Lika mycket. Vi är bara öll åt. Allt bara åt, allt är bara grått. Och så sjunt allt att man tekur en till sust katolikan här in. Ja, det ska bara mangla. Ja, kvøy så ikke bare teka oss Jehova vittne i mormonene og oss nu. Det fevner bare alt. Ja, og så enda det, så lett dere bare teka satanistene og oss nu. Det er lengt ute. Det er for her ute. Det er kommer og edgjene etter mine tidsjen. Men tvei skritt av trett, så räppla dit. Så räppla det för det kun. Räpplande örer. Onga viring för Guds ord i uppenbart. Jesus tjåsnar på att Jesu Kristi kyrkja, hon åkt. Men hon åkt i andan. Hon alltså det bara en Jesu Kristi kyrkja. Men vi pjusar sitta allt samman i en rum och synja jobba jallala. Kumpa ja, eller vad man ska kalla det. För det är åt, vi är åt. Och det är ändrefödd. Men moner av läron, ja, det är det uppenbart. Det är större moner av läron. Och jag var bara det som är samförd om, det är inte uppe till det är inte till salg, alltså det är inte till vårt, det är inte bara så som så till vårt. Nej, det är så inte störst på. Det håller jag fast vid. Jag lät det inte färra. Nej. Och är sannförd om, faktiskt är det sannförd om till att det hever en avsans lopp. Det tåler och syntor. Men så är det så ting som färd ut av. Och man kunde ha samfälla vid folk innanför ett avvust, men det är så ting som är för min part. Nej, vad är kvärt? Hatta kommer ångan till ricka. Så lika fratt av vid kurs här. Lika fratt. Alltså för min part är such och void och är sannförd om till void till att King James är Guds ord och att två sidor vi en bok som inte är Guds ord en gång. Nej, vi kunde inte mötas. Ja, så jag kan inte ångast den här som det inte brukar King James. Försko och ensko. Det är faktiskt nummer 8. Nummer 2. Andans døpur. Ja, han annan kvart 2 eller 3, jeg vet ikke. Ja, nummer 2, rødt læra. Grundläggande rødt læra. Ja. Rødt læra om frelsena. Og nok så grundläggande, ja, rettelig grundläggande og fremst er også til at det frelste skulle døypast. Og at badnadøpur nøyføring og avsletting i kyrkjene, det er ikke døpur. Gerhard Hansen hever så dundrand rett. Det er ikke keppen er for der Gerhard Hansen, Jesus valgsikten det. Du slarst 12 tomma seimen som bønt og høtte, fullkomlige. Er det næka som hever krystalliseret med og gjort med sterskan og fastan, så er det til at jeg har tidsi klettfasta støv vi min vaksnamanna døp, som er min øynaste døpur, troar døpur, under i vatten, og det hever en ekstremt stora kraft og i andaverden i åpenbart. Det er fullstendig kolveldig alt av høyla. Det er fraseier han vi munne munne, men ta vi munne hjärsta og munne vi kjente man han atter, ta oppnærst alt av kom frigjur, og alt var bare rønt atter, og frigjur, og i andan.
Jeg var svermaver av et eller annet, ta i frasemar dåpen, og særlig periodene åren kom her til at jeg gjorde i dåpen atter. Ta var særlig at her vikene av åren, det var et eller annet tjukt, tungt i meg, fra de andre som ville meg illt. Anfekta jeg meg. Det var en barde i andan. Ikke til at jeg kan et eller annet og i meg, det har jeg ikke haft. Aldri. Men ta jeg for inn til en joarmann ut i skåpen. En joarmann. Paulans Jakob Debus. Og vi bare bau sammen. Jeg gjorde det til for honom. Taklar nei. Fullstendig igjen. Det var som å komme opp ur benen av nudjon. Jeg pyrkje tøypa stomater. Det er det vær døptur av stronten i Hetland i 55. Julemanna. Så sier jeg det hevde døptur tverfyrin, og jeg ble døpt med øyna fyr. Badna døpur ikke døpur. Men kvært raknar du så heimavisjons folk som ikke er døpt, raknar du ikke de som frelst, jo sjåvande. Jeg var frelstur åren til. Åren var døptur. Jeg var frelstur for at de stod til å bli frelstur. Som 15 år. Ja. Til det. Det er også som hukser om og samband vi hentan bardean vid många og kontryggvandi av steg i sørste årene. Som i det er stemma fire. Det som vi da har barst i møte, det er tyverre kom i jøgnen. Sørst du, jeg vil omgant vanta til at mun tala for å brøyta frafall i førjon? Nei. Men hvor talar man så? Hvor avværer man? Til at det er okra skilta. Og ta ver hårst av ankrum. Ta gir mon i løyvnen til ankrum. Og ta heldur attur og av samon, mittlen til tryggvande, ta far som jeg vakna. Ta heldur som hun vakna til sannløygan, fyrir sannløygan og fettle ikkje. Og fatt som blev omvendt, tek hun så høyre sannløygan, òsni hetta. Men høyr, så det til, her var vi tapt i det. Nå og jeg hette kom i jøknen. Altså, jeg vet at de kristne tingmenner som har barst som ulver og skau, tar føler det kanskje som tar tapt. Men hikk, vi har ikke tapt. Vi er bare pøylagrøymar og Jesu ver, det er sjokkare høym. Vi er ljøs og salt, og vi skulle tala sannløyga Guds års, med det her og her, og røyna vinna ånder vi okkom. Når det som har tapt, det er så syrkjelitt, at det er det som hilder seg vinna i det. Det tapar så synkjant. Det er de som er taparene. Vi har ikke tapt i jar, vi har heller ikke tapt i det, og vi har heller ikke tapt i morgen. Vi er vinnerne. Vi standa etter som vinnerne til endans. Vi standa av Guds evige sannløyga. Og vi boa tann sannløygan til øyne hver et høy. Og han sa hvordan samfunnet er. Og sannløygen tann at det bare ble verre i førjen.
Ikke utan det kommer en jøgn grøybande vekking som brøyter flertallet av falskene. Hvorst hetta kunne ikke hente i førjen utan flertallet av falskene våre kavhøye. Og det det. Ta i flertallet av tingfalkene høytningar og sodomittasignarer. Ja, så flertallet av falskene i førjen frafattelig. Fra öllum som kan kallast kristen trygg, kristen siarvor, kristen læra, kristen tankagangt. Det vi skålast borster ur dem. Men det her vi skulle standa fast der i nekrantøy. Og det gjør av et oanse. Så vi har ikke tapt. Vi kunne være kjedd, men vi er ikke kjedd okkara vegna. Vi er kjedd, vi er jo egentlig de som elskar. Det halda de ikke. Disse øvlekodurene, det halda de ikke. Og disse blinda av falskene. Det halda okkur vera snævurskikt og hætursfull. Er ikke hætursfullur? Nei. Det er ikke.